til sommerlegene 2017. I år går det litt heftigere for seg, og her dagens deltakere. TV Vest har bedt 16 klubber i Sør-Rogaland om å sende en representant til sommerlekene. Da ikke sport etter kjønn, og ikke etter alder. Deltakerne har de valgt selv. Hvor lenge har du spilt på Vida? Jeg har spilt på Vida siden jeg var 5. Utenom ett år i, ja, halvannet år i forskjellige klubber, så har jeg vært der i snart 20 år nå. Jeg spiller på Sola sitt elitlag, og jeg spiller i tillegg på aldersbestemt landslag. Jeg går veldig bra. Nytt trenerskifte før sesongen. Så ny giv for mange spillere. Unge, sultne spillere, så det går veldig bra, synes jeg. Ambisjonen høye. Vi har jo lyst til å klatre videre. Vi har jo klart å bli en del bedre fra i fjor, så fortsetter det. Fortsett oppover. Ambisjonen til laget tror jeg er ganske høye. Det blir jo om å kjempe i toppen. Mange unge, sultne spillere. Så ja, skal i hvert fall bite fra oss. Hva betyr det at dere får forsterkninger nå? Det betyr jo mye. Det at blant annet Camilla Herm kom med er jo både motivasjon og kom til å forsterke laget. Hva gjør laget og TK om sommeren? Om sommeren? Ja, vi spiller mye fotball da, for vi har kun 2 uker ferie. De 2 ukene må vi bare utnytte til å slappe av. Vi må selvfølgelig holde formen vi liker, men ja, da er det lov til å ta seg en liten fest. Mine ambisjoner om håndball ganske høye. Jeg har lyst til å bli best i verden. I sommerlekene gjelder det å få lavest totaltid etter 2 øvelser. Ved seriens slutt er det den som totalt sett har vært kjappest som vinneren. I første øvelse skal deltakerne flytte 10 baller. Det bare lov å flytte 1 ball om gangen. Deretter skal de pusle et løsningsord med å bruke bokstavene de finner på ballene. Det gjelder å bruke kortest mulig tid. Men etter 1 minutt og 45 sekunder stoppes uansett klokka. Det ser spennende ut. Jeg gleder meg til å gå i gang. Nei, det blir gøy. Det er sånn du sitter og ser på TV og tenkte at det der skal jeg fader klare bedre selv. Så vi får se om vi klarer det. Lykke til. Ja, takk for det. Bra, gå! Se hva det var. Hvordan var den øvelsen? Det var tungt. Men det var bra. Nei, det gikk fint. Da hadde det vært flere baller, så kunne det bli tungt. Ja. Men det gikk greit. Det er ikke så du tok litt på slutten der. Gjorde du det? Nei, jeg gjorde vel egentlig ikke det, men jeg bare passet på å ikke tryne hver gang jeg skulle vende i graset. Hvor mye av løsningsord hadde du i hovedet før du begynte å sette det sammen? Ja, jeg begynte å lure på om det var M eller dobbelt T, men jeg skjønte at det var M, så når jeg så S'en så ble det sommer. 2 M'er og S, O, da ble det sommer.
I andre øvelse skal deltakerne bruke styrke og smidighet til å ta seg gjennom en rekke hindre uten å dette ned. Dersom deltakeren har krefter etter siste hinder, kan han velge å ta kroppshevinger. De får 5 sekunder fratrekk I 10 for hver kroppsheving før de markerer at de ferdige ved å ringe I bjeller. Stein, saks, papir. Ok, får jeg velge. Da ser jeg damene først. Klar, ferdig, gå! Øvelsen, eller var det noe annet? Ja, så gjorde jeg litt feil på denne borte. Jeg tenkte jeg skulle hoppe over, så måtte jeg ta kroppsøy nesten. Du kom ikke helt opp, liksom, Nei. For å hoppe? Ok. Hvordan du fornøyd med innsatsen, da? Ja, det gikk greit. Håper jeg. Hvordan klarte du hvor mange kroppsøvinger? 2. Klar. Ferdig. Gå! Teknisk enn jeg hadde trodd. Jeg følte jeg knota litt av og til. Hvordan var det å ta kroppsøvinger etterpå du har brukt armene såpass mye? Nei, det var jo så tungt. Jeg visste det ville bli tungt. Det ikke min sterkeste øvelse. Men jeg tenkte jeg bare skulle ta bare og så hive hoppet ned. Litt uvant for meg, men ja, jeg har vel ikke hatt hinderløpet siden 10. klasse eller noe sånt, I gymmen. Men det gøy da. Godt jobba. Vi skal se det på tidene. Takk. Hvem tror dere fikk den beste tiden? Jeg synes jo hun gjorde det veldig bra på den første øvelsen. Det var kanskje den vanskeligste, synes jeg. Men jeg tror det ble veldig jevnt. Den første delen av den siste øvelsen, mener du? Ja, det jeg mente. Ja. Det første av hinderløpet. Hva tror du? Jeg sleit jo med ord, og jeg lå ganske langt etter på den første øvelsen, så jeg tror han vant ganske klart. Kan du ta din tid først, Line? Du fikk 2.31,2. Med fratrekk fra dine kroppshevinger. Og TK fikk 1.58,3. Det var sammen med begge to. Hva tenker du? Ja, det må ha vært den første øvelsen som gjorde det da. For jeg tror det var ganske jevnt hinderløpet. Nå dere første par ut, så dere får ikke vite hvordan dere ligger an I konkurransen sammenlagt. Men takk for innsatsen, så får dere vite det senere hvordan denne tiden står. Så får dere god sommer begge to.